Velkommen til denne sesjonen om Nokios teknologiradar 2020. Jeg heter Peter Ed, og med meg har jeg Lars-Erik Antonsen. Vi skal sammen gi dere hovedtrekkene fra årets undersøkelse. Senere skal vi også se fire eksempler på anvendelse av teknologien vi går igjennom. Men Lars-Erik, hva er egentlig teknologiradaren? Nokios teknologiradar er et forsøk på å si noe om modenheten og bruken av nye teknologier som er hypet opp i norsk offentlig sektor, og det er en undersøkelse som Nokios nå gjennomfører på fjerde året. Vi spør statlige instanser og kommuner, og undersøkelsen publiseres årlig på Nokios-konferansen og på nokios.no/teknologiradar, og sammen med caser og presentasjoner som du nevnte tidligere. Ja, men fjerde året, sier du, var nytt i 2020? Det nye i år er at vi spør om samhandlingsteknologi. Vi hadde muligheten, og da passet det veldig fint å ta tempen på det, gitt den nye arbeidshverdagen som alle sammen jobber under. Og nytt av året er også at vi kun publiserer digitalt på Nokios.no teknologiradar, og ikke en trykket rapport som vi har gjort tidligere. Og så må vi nok nevne at i år har vi gjennomført spørreundersøkelsen i et veldig godt samarbeid med Dataforeningen. Samhandling er nytt, sier du, men hva ellers av teknologier dekkes? Vi har spurt respondentene om blokkjede, om virtual reality, augmented reality, kunstig intelligens og om robotisering. Ok, men ikke sky? Nei, det stemmer. Vi spør ikke om sky, og vi spør heller ikke om stordataanalyse eller big data, om du vil. Og grunnen til det er at vi har kommet til å betrakte dette som underliggende drivere og infrastruktur, som gjør at vi kan ta ut effekten av øvrige teknologier, og da måler vi ikke det direkte. Vi hadde det inne i tidligere varianter av teknologiradaren, men de to siste undersøkelsene så har vi ikke spurt om det. Ok. Men over til selve undersøkelsen, da. Hovedfunnet i år er jo at bruken av samhandlingsteknologi og opplevd verdi av det har økt veldig mye sammenlignet med de andre teknologiene. Men det at den er tatt bredt i bruk, det er vel noen nyanser i det, er det ikke? Ja, det er det. Og det er jo sånn at så å si alle er på elektroniske møter, bruker meldingssystemer, diskusjonsforum daglig eller i hvert fall ukentlig. Så er det sånn at når vi ser på verktøy for samskaping, sånn som samskriving av dokumenter, digital styring av arbeidsflyt, oppgavefordeling, beslutningsstøtte og sånne ting, så er vi nede på en av tre, en av fire som sier at dette er noe de bruker. Ja, for jeg har ikke hatt med dette tidligere år, så sammenligningsgrunnlaget er jo... Ja, nei, vi kan ikke sammenligne mot tidligere år, så vi kan ikke si noe om hvordan dette er mot hvordan samhandlingsteknologi har vært benyttet tidligere. Men det vi kan si er jo noe om hvordan den enkelte respondenten vurderer sin egen modenhet, virksomheten sin modenhet, eller hvordan dette er i bruk i sin bransje eller sektor, opp mot hvordan de ser på de andre teknologiene som vi spør om. Ja. Og vi kan jo si at årets undersøkelse, det gjenspeiler det faktum at det har vært veldig mye hjemmekontor i 2020, og sånn sett så har jo mange, enten de ville eller ikke, blitt kjent med teknologier for å samarbeide over distanse. Men som jeg sa, det er jo, kan synes som om det er noe mer å hente på å utnytte mulighetene i teknologien her. Ja, og etterpå så skal vi også se en presentasjon av Tolletaten på deres prosjekt om hvordan de har jobbet for å ta i bruk verktøy for digital samhandling. Men hva kan vi si om de øvrige teknologiene? Blockchain har det vært knyttet til mye sånn forventninger til sånn hype-sammenheng. Ja, det har det over mange år. Ja. Og i de samme årene så har vi registrert lave forventninger, i hvert fall moderate forventninger i offentlig sektor i Norge rundt dette her. Lite til ingen bruk og lite eksperimentering. Og det har vært et stabilt trekk over nesten alle de årene vi har gjennomført teknologiradaren. Så kan vi jo spekulere litt i hva som er årsaken til det. Blokkjede er en teknologi som er egnet for å skape tillit der det er lite av det, og i Norge så nyter offentlig sektor og løsningene våre og databasene våre stor tillit. Det er mye brukt og mye utnyttet og utnyttet på tvers, så det kan jo hende at det ligger noe der, men det vi har vi ikke spurt direkte om, så det blir på en måte vår analyse. Ja. Og så har vi hatt litt sånn det samme bildet med VR/AR som med blockchain, at det har vært veldig store forventninger, men litt lav utbredelse, sånn som vi fanger i vår måling. Vi ser at det er helt konkrete implementeringer hos noen få virksomheter, og de rapporterer om at de får god verdi av det. Men vi ser ikke noe særlig bredde i det. Nei. Ok, men da, ja, da har vi snakket om samhandling, blockchain, AR/VR.
Men hva sier undersøkelsen om da robotisering og kunstig intelligens da? Ja, det som vi kan si at modenheten rundt kunstig intelligens og hva man skal bruke det til ser ut til å vokse. Men kunstig intelligens heller ikke noe som allemannseie i offentlig sektor i Norge per nå. En av fire sier at de har planer om å bruke, men en av tre melder om mangel på kompetanse som årsak til at man ikke kommer i gang. Og det et bilde som vi så på grafen som har stått seg over tid. Og vi har funnet det igjen det samme over år, at man ønsker å bruke, men ser at det et kompetansegap. Robotisering har stor utbredelse i norsk offentlig sektor, og dette har vært jevnt økende i de teknologiradarene vi har gjennomført. Og det virker som det godt med tilgjengelig kompetanse, for det meldes ikke om det som noe hinder i like stor grad, og det tilføres nye løsninger jevnt og trutt. Og som grafen også viser, så det sånn at her ser vi ganske tydelig at respondentene svarer at her har de implementert teknologien, og de ser verdien av å ha gjort det. Og det det ikke like mange av de teknologiene vi spør om som har det tydelige utslaget der. Robotisering, og særlig RPA, altså robotisert prosessautomatisering, ser vi økende bruk av. Roboter som tar imot skjemaer, klikker seg gjennom enkle oppgaver, gjør rutineoppdrag, og det jo billige og stabile medarbeidere. Ja, ja. Ok, men da skal jeg prøve meg på en oppsummering da på årets sted. Altså, samhandling brukes overalt, men fortsatt litt å hente ut på videomøtene. Robotisering moderat opp, i tråd med tendensen over år. VR/AR, smalt og stabilt. Blockchain det lite som skjer på. Ja, det kan vi godt si. Og for alle som har lyst til å finne ut noe mer og vite mer om årets undersøkelse og tidligere undersøkelser og se på interessante case, så anbefaler jeg at de går på nokios.no/teknologiradar for å finne mer innhold. Ja. Vi har jo valgt ut noen case som illustrerer tendensene fra undersøkelsen og som vi skal over til nå. Dere skal få høre om RPA i Oslo kommune. Fra Finland så skal vi høre hvordan man bruker kunstig intelligens på tvers av etater, også kommuner. Ja. Og til slutt så skal vi få høre om litt perspektiver på anvendelse av kunstig intelligens fra et samarbeidsprosjekt mellom Ahus og Novartis. Men aller først så skal vi høre om tolletatens implementering av digital samhandling. God fornøyelse. Mitt navn Rune Søgnen. Jeg jobber i tolletaten. Og jeg vil gjerne starte med å takke for invitasjonen, og håper at dere som følger med får noe ut av dette innlegget. Og innlegget skal handle om vårt digitale samhandlingsprosjekt, der vi flytter etaten fra løsninger som er veldig lukka, inne i en såkalt sikker zone, ut til skyen og bruke moderne samhandlingsløsninger. Jeg vil si noe kort om etaten, og så skal jeg prøve å dra oss gjennom prosjektet så effektivt og fort som mulig. Som sagt, mitt navn Rune Søgnen. Jeg jobber for tiden som leder av IT-infrastruktur og drift i vår IT-divisjon. Jeg har jobbet i etaten i mange år. Alt fra å være toller ute på grensen, jobbe med vareførsel og andre type prosjekter og oppgaver innenfor etaten. Jeg kjenner etaten godt, både fra IT-siden, men også fra fagsiden. Mine oppgaver har da vært med på mange digitale prosjekter opp gjennom årene, både som prosjektleder, prosjektdeltaker og leder av styringsgrupper og medlem av styringsgrupper. Tolletaten en samfunnsaktør som skal beskytte samfunnet mot ulovlig og restriksjonsbelagte varer. Det vil si at vi skal ha kontroll på vareførselen. Og vareførselen, det jo også de som bærer varene. Trailere, mennesker, fly og så videre. Dette viktig for at næringslivet skal ha gode og riktige konkurransevilkår, og for at man skal prøve å beskytte oss alle mot farlige og restriksjonsbelagte varer. Vi lokalisert på mange steder i landet, alt fra sånne store steder som Oslo, Trondheim, Bergen, Tromsø, men også litt mindre steder som Kvillumpli og Kargasnemi, Helgeskogen, Østby for den saks skyld. Vi har tollere som da jobber både i Norge, vi har tollere som jobber i utlandet, og vi leverer også IT-systemer blant annet til Island og Islands tolletat.
Litt unikt med norsk tolletat er samarbeidet med svenskene. Vi har svenske tollere som utfører norske oppgaver. Vi har norske tollere som utfører svenske oppgaver. Vi har i Troms og Finnmark er vi samlokalisert med finske tollere. Sånn at vi leverer IT-støtte både til, som jeg sier, sentrale områder og mer lokale. Det setter høye krav til de tjenestene vi skal levere. I 1985 så begynte tolletaten med et såkalt EDB, og da var det en faksimile som sa «Er etaten mentalt forberedt på EDB?» Det vi spurte oss om var «Er vi forberedt, mentalt forberedt på Microsoft 365?» Dette er ikke en evolusjon og en endring. Dette her er et stort kulturprosjekt og en stor revolusjon i forhold til hvordan verktøyene våre blir tilgjengeliggjort og hvordan etatens medarbeidere skal jobbe. Så vi skulle da gå fra en veldig lukka etat, det vil si lukka løsninger. Vi var i såkalt sikker zone, vi hadde ikke tilgang til internett. Vi hadde veldig lite dårlige muligheter for å jobbe mobilt. Og ønsket og behovet var jo da å tilrettelegge for en mer moderne måte å jobbe på. Det å kunne jobbe og få tilgang fra hvor som helst. Det å kunne utnytte nye lokaler som var mer åpne. Så det å gå fra et lukka plattform til da en plattform som både kunne legge til rette for samhandling og kunne være mye mer mobil. Som en kuriositet kan vi nevne at før vi satte i gang prosjektet så var 55% av etatens filer på ustrukturert informasjon, altså Word og Excel og PowerPoint-filer, de var lagret på lokale områder hos den enkelte ansatt. De var ikke tilgjengeliggjort for deling. Og det er klart at det å gå fra en sånn type lukka løsning, lukka kultur, til mer åpent og delelig kultur, det er en stor oppgave. Prosjektet satte opp noe overordnet mål. Det var jo da selvfølgelig å få tilrettelagt for økt samhandling. Det var å lage en sikker og god plattform som kunne tilgjengeliggjøre våre tjenester på mobile løsninger, PC-er og mobiltelefoner, nettbrett og så videre. Og det var selvfølgelig det å kunne dele informasjon mye lettere på tvers, både enheter, i divisjoner og i prosjekter. Fra å ha filene på lokale filservere med begrenset mulighet for samhandling, der mye foregikk på e-post, sende en fil, sende på e-post, sende tilbake, ha 2, 3, 10 versjoner av samme dokument, til å kunne jobbe på samme dokument, samme område, og samhandle mye mer effektivt. Om du satt hjemme, om du satt på trikken, da skal det være litt forsiktig sånn informasjonsmessig, men informasjonssikkerhetsmessig, men, eller om du sitter på jobben. Det skal man si, du skal ha tilgang til de verktøyene du trenger der du er, i den situasjonen du er. Det var viktig derfor at prosjektet skulle legge rette for denne type måten å jobbe på. Nå er det sånn at når man tar i bruk Microsoft 365, så er det utrolig mange forskjellige verktøy. Man kan gå seg bort, og derfor så tok vi en hard prioritering på hvilke type verktøy vi skulle tilgjengeliggjøre nå i første fase. Vi prioriterte samhandlingsverktøyene som viktigst, og derfor har vi tatt i bruk Microsoft Teams, Planner, Stream, Outlook og OneDrive, SharePoint for filhåndtering. Og så har man da valgt å vente litt med andre tjenester. Risikovurderinger, DPI-er og sånt er viktig arbeid for når man jobber med sånne type nye løsninger og flytter dette ut i skyen, og det er store, tunge oppgaver som vi har brukt masse tid på, og det er viktig da for å holde framdriften at man da begrenset hva man skulle tilby. I tillegg så var dette her med selve plattformen, som jeg sa i innledningen, våre ansatte hadde sine systemer tilgjengelig fra Citrix og lokale systemer, veldig knyttet til arbeidsplassen, så vi trengte også en plattform som kunne tilby dette på en helt annen måte, så vi tok i bruk veldig mange av Microsoft sine sikkerhetsmekanismer i Microsoft 365, sånn at nå har tollerne da en mobiltelefon eller en PC, et nettbrett, som er administrert av oss, men der man har direkte tilgang til internett, tilgang til interne tjenester og tilgang til alle samhandlingstjenestene.
Og så kommer tjenester i forbindelse med å samhandle med andre, det kommer da etter hvert. Har vi lykkes? Vi startet prosjektet i 2018. Vi begynte utrulling i 2019. Og den 14. mars så rullet vi til de siste 18 brukerne. Og hvis noen husker hva som skjedde i den uka der, så dagen før så stengte Erna landet. Vi gikk fra å ha kanskje 30 teamsmøter hver dag til å ha 400-500-600. Vi gikk fra å ha 5-6 ansatte hjemme til å ha 1050 ansatte hjemme på over natta. Og det kunne vi ikke gjort uten et sånt type prosjekt. Nå skal det sies at vi begynte å rulle ut i august-september. Men vi hadde vel, og vi drev med opplæring og alt sånt nå, men det er fort gjort at man fortsetter å jobbe på samme gamle måten, selv om man har fått nye verktøy. Men når man blir tvunget til å reise hjem, da tvinger man også brukerne til å ta i bruk den nye plattformen, samhandle på nye måter, så kan du si at det har vært en viktig faktor for at vi skal komme så langt som vi har gjort nå. Det er viktig å ha med opplæring og brukeradopsjon i planleggingen. Det er viktig å involvere brukerne, og det, vår måte å gjøre det på var å ikke la dette være et IT-prosjekt. Det var fagsiden og de andre, fagsiden som hadde ansvar på prosjektet. IT var en del støttespiller inn, og prosjektet ble organisert i et felles, med to felles team. Et teknisk team og et funksjonelt team som jobbet sammen gjennom hele prosjektperioden. Det har vi også tatt med oss videre inn nå i forvaltningsløpet, der de tekniske og funksjonelle ressursene sitter tett sammen og prioriterer og gjør endringer. Og hele tiden tilgjengeliggjør ny funksjonalitet og nye løsninger på plattformen. Det er klart, fra å gå fra der du oppgraderer hvert femte år til å hele tiden må ta hensyn til å ta utgangspunkt i det som kommer nytt fra Microsoft, så trenger du en helt annen forvaltning. God lederforankring er også viktig, sånn at det er lederne som går foran, ellers så får man ikke utnyttet av verktøyene i det hele tatt. Så det var det jeg rakk. Det var det jeg hadde muligheten til. Jeg håper dere fikk et lite inntrykk av vår løsning og hva vi har gjort. Og hvis noen har spørsmål, så er det bare å ta kontakt. Og hvis noen har lyst til å samarbeide, så er vi gjerne med på det. Så ta kontakt med oss, så skal vi kunne møtes gjerne over en sesjon i Teams. Hei, mitt navn er Paul-Erik Pettersen, og jeg er her for å presentere litt om Oslo kommunes reise for å ta i bruk RPA, og hvordan vi organiserte bruken av RPA for å utnytte felles ressurser i samarbeid mellom utvikling og forretning. Jeg er ansatt i kommunen og har vært her siden mars 2017, og har stort sett jobbet i utvikling og kompetanseetaten, men er nå på utlån til Bydel Stovner for å jobbe med digitalisering i bydelssektoren. Jeg har deltatt i et innovasjonsprogram som blant annet gjennomførte prosjektet for å bruke RPA i kommunen, og har bidratt til å bygge opp RPA som en sentral tjeneste som alle virksomhetene i Oslo kommune kan benytte, og så deltar nå i et prosjekt for deling av RPA i den offentlige sektoren. Litt bakdekk. Oslo kommune er jo en stor kommune, Norges største i immigranttall, og har over 50 000 ansatte i organisasjonen. De fleste kjenner jo sikkert til at Oslo har sterkt fokus på miljø, men vi satser også tillegg på sterkt på digitalisering. Og vi skal levere tjenester som innbyggerne trenger og møte i utfordringer som følger av å være en kommune i vekst med endringer i sammensetning av befolkningen. Det vi så når vi var ferdig med prosjektet for RPA var at vi hadde en del utfordringer som vi trengte å håndtere i kommunen. Vi måtte tiltrekke ekspertise for å lage kvalitets-RPA og få utnyttet de teknologiske mulighetene både som lå i RPA i dag, men som også var muligheter som vi så komme i nær fremtid. Vi hadde behov for å få en effektiv og sikker prosess helt ifra vi skapte ideer til vi kom ut i produksjon, og vi måtte ha en stabil og god drift og forvaltning av RPA-tjenester for å understøtte ganske kritiske prosesser som vi har i kommunen. Fra forretningssiden så hadde vi behov for å ha et aktivt miljø for å videreutvikle og gro fram nye ideer, og ikke minst ha kontroll på kostnader på seg at vi ikke startet parallelle initiativ eller at vi ikke fikk utnyttet stordriftsfordelene som vi hadde i RPA. Og vi var da også avhengig av å få en god utbredelse av selve RPA-prosessen, sånn at vi klarte å få stor gevinstrealisering på det vi gjennomførte, og det var hjertet spesielt i bydelssektoren som jo bestod, som sagt, av 15 bydeler. Det vi erfarte var at blant annet eier av forvaltere, og kanskje spesielt forvaltere av fagsystemet, måtte ha en trygghet. De var avhengig av at vi hadde et profesjonelt miljø, og når vi så på RPA som en konkret teknologi,
så oppdaget vi at de tidlige indikatorene vi fikk på at dette var noe som nesten hvem som helst kunne drive med, det var egentlig ikke helt sant. Vi var avhengig av RPA som et ordentlig utviklingsverktøy og krevde et ordentlig miljø for å drifte og vedlikeholde og holde robuste prosesser i kommunen. Vi var også bekymret for at RPA kunne skape langsiktig teknisk gjeld. Og da spesielt med at vi fikk såpass mange prosesser og ikke hadde god nok oversikt, sånn at vi i utgangspunktet kunne skape skygge-IT av det, og dermed ha en stor prosess med å begynne å rydde det når vi gjorde endringer i forhold til vårt fagsystemportefølje. Vi hadde også en opplevelse at evne og kompetanse var ganske spredt i kommunen, og vi så vi måtte bygge kompetanse i tillegg til at vi måtte trekke på kompetansen fra forskjellige bydere, for eksempel, for å hjelpe til å få en helhetlig løsning på det. En av måtene vi håndterte det her på var at vi bygde et Center of Excellence, eller et RPA-team. De skulle drifte og forvalte de RPA-prosessene vi hadde gjennom et eget rammeverk, og sikre at det gikk sånn som vi egentlig forventet i henhold til Oslo kommunes sentrale IKT-reglement. De skulle bistå virksomheter med å identifisere, kartlegge og drive utvikling av RPA-prosesser. Og vi startet med støtte fra våre leverandører, men gikk gradvis over til egne ansatte. Men vi vil fremdeles trekke på konsulenter ved behov dersom vi har behov for å skalere opp i perioder med kapasitet. Det RPA-teamet hadde ansvar for å overvåke alle de prosessene som står i produksjonen gjennom Kibana. Og vi hadde bruket nå et verktøy som heter UiPath Automation Hub for å håndtere hele livsløpet fra idé til vi begynner med gevinstrealisering av RPA-prosesser. Den puslebrikken vi manglet var egentlig å håndtere forretningssiden av RPA. Og det vi gjorde da var å etablere for spesielt bydelene et program for å understøtte RPA. Sånn at vi kunne ha team som jobbet som var sammensatt på tvers av virksomhetene, som var sammensatt og kunne bringe frem gode ideer, legge frem et forslag til hvordan ideen skulle gjøres, et anslag om potensielle gevinster, sånn at vi hadde programstyret som kunne prioritere og beslutte hva som skulle utvikles, og eventuelt også hva som skal avvikles. De deler da kompetanse og hjelper til med utbredelsen av RPA i kommunen, og også hvordan vi skal implementere de organisasjonene, og de håndterer endringsønskene sånn at vi er sikre på at de sammenfaller med de lover og retningslinjer som gjelder for de prosessene som vi har gående i kommunen. De arbeider i UiPath Automation Hub, sånn at det i utgangspunktet går direkte inn mot RPA-teamet som jobber i Center of Excellence. Det vi har kommet til nå er at vi har fått opp såpass med kompetanse at vi begynner å se på muligheten for å drive videreutvikling. Standard har vært at vi har tradisjonelle back-end-roboter som har stått og gått gjerne på nattestid. Men nå ønsker vi å komme i gang med roboter som står og tikker og går på front-end, som assistenter for den enkelte saksbehandler kan jobbe real-time ved forespørsel. Vi har også en tanke om at vi skal ha sammensatte prosesser der vi har både mennesker og roboter som står og jobber sammen, sånn at vi kan ha mennesker som håndterer avvik og menneskelig vurdering i litt større RPA-prosesser. Og så ser vi på et ganske spennende område som består av maskinlæring og AI, hvordan vi skal tilgjengeliggjøre den teknologien ved hjelp av RPA opp imot de legacy-systemene som vi er inne. Potensialet vårt her er egentlig ganske stort, og vi ser at samarbeid er ikke bare noe som vi trenger å gjøre internt i kommunen. Mange andre kommuner har også etterlyst deling av kompetanse. Og vi har nå bidratt inn i et prosjekt som heter Nasjonalt RPA-delingsprosjekt. Delingsbibliotek. Og det er et samarbeid mellom sentrale kommunale aktører, deriblant Oslo kommune, og en leverandør som heter Digital Workforce. Og prosjektet er nå i siste fase og ventes å gå live i løpet av kort tid. Dette er et prosjekt som skal etablere en fungerende digital delingsportal for RPA innenfor offentlig virksomhet. Det er en åpen plattform for det offentlige med tilhørende leverandører. Så alle som deltar inn her får egentlig tilgang til den informasjonen og den kunnskapen som ligger i den plattformen. Vi ønsker å dele erfaring, metodikk og RPA-komponenter. Herunder også alt fra kravspesifikasjoner, juridiske vurderinger, ROS-analyser og andre ting som andre kan dra nytte på i sin utvikling av RPA og i sin måte å tilnærme seg automatisering av prosesser. Vi ønsker at dette skal være så teknologiavhengig som mulig, sånn at det ikke er noe som gjelder bare for de som bruker UiPath eller bare for de som bruker Prism eller andre typer teknologier, men at det skal være egentlig en ganske åpen og tilgjengelig delingsplattform, uavhengig av hvilken teknologi man bruker. Hele tanken er å skape inspirasjon og redusere kostnader og ressursbruk ved å bruke RPA, sånn at vi får en stor utbredelse og kan finne ut at her er gode initiativer som også kommuner med spesielt mindre ressurser enn kanskje Oslo kommune har, kan også ta i bruk ting fordi at vi har gjort et grunnarbeid og man kan begynne å beite på den typen teknologi. Det var det jeg hadde i dag. Tusen takk for meg. We knew we must adapt to the changing needs of our citizens and provide services that are available to them when and where they need them, rather than having to rely on office hours. We work with a startup called Boost AI and Accenture to develop Municipality Kate,
a chatbot that can answer almost any questions that the citizen may want to ask about services. We started our project with City of Riihimäki by researching citizens' life and designed Municipality Gate to understand their needs in a broad scope. You can ask Kuntakati what time ever you want, which is not typical in municipalities in Finland. I think that that will change the future and the role of the city in the future. Thanks to Municipality Gate's scalable service architecture, it doesn't matter if the municipality is a small town or a metropolitan area. Municipality Gate gives citizens a new direct channel to engage with the municipality and for public services to improve their experience and productivity. We have noticed that there is a peak in the use during the evenings from 6 to 9 and on the mornings before office hours. It is great that we are now able to serve our citizens 24/7. I'm proud of those amount of feedbacks what we have got from citizens, how we should develop Kuntakati and what kind of information are needed. With the data gathered during the interaction, municipalities are able to understand their citizens even better and react to their needs rapidly. For me, the most exciting thing about Municipality Gate is where it will take us next. Technology will give the city an opportunity to better serve citizens' needs. In future, we are able to keep up with the demands of modern life and deliver the best outcomes for our citizens. Kuntakati shows that we can use artificial intelligence in many operations. We can develop our work, our services, and we can connect citizens a totally new way. Municipality Gate is a virtual assistant opening a new era in the citizen engagement and in public services. Da har vi hørt fra Tolletaten, Oslo kommune og Kommunicate i Finland. Og nå skal vi da høre fra Ahus, Novartis og Capgemini. Alle aktører, private eller offentlige, sitter på enorme mengder data i form av vanlig tekst eller tekstdokumenter. I dette eksempelet, en pasientjournal. Informasjonsutetting fra slike tekster komplisert. Men å hente ut denne informasjonen kan skape store verdier både for næringslivet og samfunnet. Vi skal nå høre fra prosjektpartnerne. De har som mål å bedre overlevelsen for hjertesviktspasienter på bakgrunn av data fra den elektroniske pasientjournalen. Så velkommen til prosjektpartnerne. Vi har da her med oss Jesper Ravn fra Ahus, som prosjektleder, seniorrådgiver og intensivsykepleier. Velkommen. Takk skal du ha. Vi har også med oss da Kristina Ødegård ved Novartis, som da medisinsk rådgiver og stipendiat ved Universitetet i Oslo. Riktig? Yes. Og så har vi med oss Maja Sofia Kirska fra Capgemini, som teknologipartner der. Ja. Mm. Så la oss begynne med deg, Kristina. Hvilke problemer forsøker prosjektet å løse? Ja, hjertesvikt en alvorlig sykdom som rammer mange. Og vår hypotese at mange pasienter ikke får rett behandling og heller ikke rett diagnose. Og det fører til dårligere livskvalitet og tapte leveår for pasienten på den siden, og økte kostnader for samfunnet i form av økt belastning på helsevesenet. Så det det vi med dette prosjektet ønsker å forske på og gjøre noe med. Og det foreligger veldig mye virkelighetsdata fra vanlig klinisk praksis i helsevesenet i form av pasientjournalen. Og mye av denne informasjonen strukturert og dermed tilgjengelig for forskning, men en del kun i form av fritekst. Så i prosjektet så ønsker vi å hente ut denne informasjonen ved hjelp av teknologien, da det krever årsverk å gjøre denne jobben manuelt. Og hvis vi lykkes med det, så vil vi spare forskerne for store ressurser, og det blir mulighet for bedre helsetjenester for pasientene i tiden som kommer. Spennende. Men over til deg da, Maja. Kan dere forklare litt om, eller kan du forklare litt om teknologien dere har brukt frem til nå? Yes, i dette prosjektet brukte vi NLP, eller Natural Language Processing, som et underfelt av kunstig intelligens.
Og dette et tverrfaglig felt, der fokuset for å få maskiner til å behandle og analysere og forstå store mengder menneskelige språk. Den kunnskapen vi har når vi som mennesker analyserer en tekst, prøver vi å gjenskape hos en datamaskin. Og det holder ikke at en maskin forstår hver enkelt ord. Den må ha også en inngående kunnskap om grammatikk, synonymer, kontekst, etc. Og med NLP bruker vi altså algoritmer og teknikker for å identifisere og trekke ut essensen av språket, slik at de mer eller mindre ustrukturerte data kan bli konvertert på en slik at datamaskinen kan forstå og behandle det. Og NLP blir veldig nyttig når dette automatiseres, og når fordi tekstmengden blir for stor for oss mennesker for å behandle det. Og i dette prosjektet brukte vi IBM Watson Explorer, og vi skrev regler for å hente ut relevant informasjon fra pasientdata. Og frem til nå har vi greid ut å finne den informasjonen vi leter etter, men foreløpig systemet klarer ikke å strukturere den informasjonen i en format som hjelper oss med analysen av pasienten. Mm. Så over til deg da, Jesper. Hva ser dere i AUS altså som verdien i innsikten som oppnås gjennom prosjektet? Altså, for det første så det sånn at informasjon om pasienten det ligger i utrolig mange forskjellige databaser. Så noe av det første vi har gjort det å identifisere hvilke databaser den her informasjonen om pasienten i. Og i det her prosjektet så det tre store databaser hvor vi har trukket ut alt det datagrunnlag der ligger inne i de databasene. Det datagrunnlaget, det mener vi at det kan bidra til å skape et beslutningsstøtteverktøy. For eksempel at legen får besked om å måle en bestemt blodprøve for datamaskinen, som vil være med til å identifisere sykdommen på et tidligere tidspunkt. Et sånt beslutningsstøtteverktøy, det må vi selvfølgelig sjekke ut i et tradisjonelt forskningsprosjekt, om det faktisk virker eller ikke. Ja. Hvilke utfordringer har dere da identifisert så langt da? Ja, det mange. Altså, det er jo først og fremst juridiske utfordringer, men også teknologien med å koble alle de her sammen. Så det virkelig mange. Men det vi står overfor nå, og det vi tror der kan være løsningen, det å ta i bruk skyldløsninger og overføre dataene inn der. Mm. Ja. Men over på det da, mer på teknologien, hvorfor det så viktig for prosjektet å kunne bruke skytjenester, Maja? Så når vi jobber med AI, så har vi behov å jobbe med den nyeste programvaren. Og så få så mye støtte fra teknologien som mulig, samt fleksibilitet til å velge programvaren vi har tilgang til. Og vi tror at skytjenester vil bidra til mindre byråkratisk tilgangsstyring og økt transparens. Man vil kunne jobbe hjemmefra og ikke trenge å komme til sykehus for å få tilgang til datagrunnlaget, og dette var en utfordring under koronapandemien. Ja. Så vi trenger en plattform som kan hjelpe oss løse alle utfordringene våre. Ja. Så Kristina, hvilke muligheter har blitt identifisert da, i løpet av prosjektperioden, og hva det som skal til for å lykkes? Ja, ved siden av å illustrere potensialet som ligger i å bruke ny teknologi, så viser prosjektet mulighetsområdet som ligger i økt offentlig-privat samarbeid. For vi tror at det veldig viktig med den tette kontakten mellom næringsliv og helsevesen, da ingen enkeltaktør klarer å løse disse utfordringene på egen hånd. Og så har vi sett at vi har hatt veldig god nytte av tett samarbeid med Norsk helseforvaltning. Helsedirektoratet med som prosjektpartner, med da direkte kanaler til beslutningstakere som kan påvirke prosesser. Og så tror vi det at en startup-tankegang ikke bare er forbeholdt gründerne. Og med det så mener vi at vi igangsetter prosjekter der hvor vi, det som vi tror er mulig å få til. Og så tilpasser vi fremtidige prosjektfaser basert på det vi har lært. Og det gir oss en fleksibilitet og sikrer en fremdrift i prosjektet. Så vi tror at flere sektorer kunne hatt nytte av å adoptere et slikt mindset for å bedre tjenester i tiden som kommer. Ja. Men helt avslutningsvis da, Jesper. Mm-hmm. Har dere nådd noen av målene dere har satt dere i prosjektet så langt? Ja, det et godt spørsmål om vi har, men vi tror jo fremdeles på at teknologien vår eller teknologien kan bidra til bedre diagnostik og behandling. Og det jo det vi opptar der i helsevesenet.
og gi den best mulige behandling til pasientene. Og her tror vi at, og det vi har funnet ut av så langt, det at vi har identifisert det datagrundlaget, det faktisk finnes i de tre databasene. Og det er jo viktig for å komme videre. Men så har vi også lært en del nye ting. For noen år siden, der tenkte jeg at vi skulle gjøre alle dataene strukturert, at vi skulle legge dem inn i felt. Det har jo vist seg at vi må klikke veldig mye i en vanlig praksis. Men det at vi har fått NLP inn på banen, det viser at vi kan bevare verdien av å skrive fritekst, og det ser vi på som en stor mulighet fremover, og ikke forkaste den modellen som vi er vant med å jobbe med. Ja, ja men veldig spennende da. Så jeg vil jo si da avslutningsvis helt tusen takk for at du kom til og ville dele erfaringene med oss. Det setter vi veldig pris på. Så da vil jeg avslutningsvis da si takk for at du fulgte oss i denne sesjonen på Nokius 2020. Takk til redaksjonen, ikke minst. Og vil du vite mer om årets teknologiradar, så går du inn på nokius.no/teknologiradar. Her finner du selvfølgelig årets resultater, men også tidlige års resultater, og masse annen interessant info. Du vil også finne opptak av denne sesjonen her. Så takk for i dag, og en fortsatt fin konferanse. Thank you.